Velkommen til podcasten Et Fett, en podcast fra Rode om kosthold, trening, helse og vektkontroll. Mitt navn Henning Holm, og jeg gleder meg til å ta deg med på en reise gjennom livsstilsendringsverden med aktuelle gjester. Ja, da vi tilbake igjen. Henning heter jeg, og vert I podcasten Et Fett som vanlig. Har med meg Halvor Løvstad. God dag, god dag. God dag. Det så artig å se ansiktet ditt hver gang du sier at du heter Henning, for det virker som det kommer en overraskelse på både deg og meg når du sier det. Ja. Men du har jo hett det hele livet, var det ikke? Jeg heter hele livet. Foreldrene mine sier jo Henning Frode. Ja, for du har et meget trist mellomnavn. Jeg har det. Det sånn på Karmøy, der jeg vokste opp fra jeg var omtrent halvt år til 12 år. Der det normalt å gi alle muligheter nær som mellomnavn som ikke en direkte kobling til første navn, fornavn. Men er det noen I slekta liksom? Altså Frode jo ikke stygt isolert sett, men sammen med Henning blir det jo stygt. ikke sant? Det jo det som teorien min, at sammen så klinger det ikke helt da. Men samtidig så, ja, jeg har fått det navnet og jeg veldig glad I det navnet. Men det det derfor du ikke bruker det? Jeg bruker vel bare Henning. Ja, ja du gjør det. Men hvem det som heter Frode I slekta da? Det ingen. Bare du? Bare meg. Hva slags mellomnavn har du gitt ungen din nå? Litt sånn penere, vil jeg si da, med all respekt. Håper ikke det noen har de tar dette ille opp. Har de mellomnavn? Ja, det har de faktisk. Ja, det har de. Mm. Vil du si det? Ja, datteren mitt Marielle og Olene. Ja, og det jo etter min bestemor. Og så har du Mathias Oliver, som jo da etter bestefar. Mhm. Og så har vi hans siste, Markus Alexander, og dette min bror. Så vi, ja. Og skiskytteren Alexander Aas, som ble nummer 3 I World Cupen I 2014. Dæven, du sportsnerd, altså. Varsågod. Ja. Har du noe mellom navn? Nei. Hvis du heter Halvor, så holder det massevis. Mer dritt enn det trenger du ikke å få. Ikke sant? Altså det eneste som I min generasjon, så det Halvor, det da han setter Halvor Kleppen. Det var en skalla barnetv-fyr som var dritkjedelig. Mm. Det var liksom det råeste, og så var det en skihopper som heter Halvor Aspol som på sitt beste ben med 5 meter at hopper den. Okay. Så da trenger du ikke noe mer møkk I livet enn å hete Halvor. Du skal ikke ha enda et mellomnavn. Ja. Men nå det greit. Ja, det Et Fett. Et Fett. Yes. Du, vi må jo snakke litt om TV-vanen våre. Hva det du ser på nå om dagen? Det en stund siden vi har diskutert det. Ja, og I og med at jeg nå prøver å bli moderne I en alder av 50 pluss, så sier jeg skjermvaner da, siden jeg ikke bare ser det på fjernsynet. Ja, det bare et forsøk på å være kul. ja. Jo, jeg har tre ting jeg enten akkurat har sett ferdig, eller som jeg holder på å se. Det ene jeg veldig glad I sport. Så jeg ser ser en serie nå på Netflix som heter Breakpoint, som handler om noen av de beste tennisspillerne I verden. Sånn litt sånn behind the scenes. Ja. Den går på Netflix, blant annet Casper Ruud får vi se litt grann fra, så det litt sånn å se hvordan det egentlig å være tennisstjerne. Den helt ok, men ikke så rå som Drive to Survive, som den Formel 1-serien. For de tennisspillerne litt for snille, hyggelige, flinke folk, så de har ikke så mye med seg annet enn at de dritgodt å spille tennis. Så jeg sitter liksom ikke og venter på hva så sprø ting de finner på, for de drikker sportsdrikk og sover. Ja, så det ikke Otto Wolf altså? Ikke det helt tatt. Nei. Så det sånn lavt testonivå der. Men det interessant. Mm. Og så ser jeg på en serie som litt fløy for å si, men den heter Tulsa King, og det jo en Sylvester Stallone. Ja. Som gjør comeback etter å ha operert seg overalt, tror jeg. Han vel snart 80 år gammel. Han en sånn haring av en mafia-kis som blir degradert og flyttet til Tulsa, som et sånn lite sted I USA, der ingen bor. Så han skal slå seg opp lokalt der, da. Så det litt sånn der Haritas-serie, men den litt kul også. Jeg minner om å ha sett alle episoder av den. Ja, og siden du innrømmer det, så hvis du skal rulle terningen da, på den serien du kikker på, hva lander du på da? Ja, på min terning så det jo ingen av de som får noe med en terningkast 2, som egentlig ganske bra. Det godt nok til at jeg gidder å se på det. Men det jo litt fascinerende å se min gamle helt Rocky, altså Sylvester Stallone og gode gamle Rocky. Så han ser jo fortsatt ganske I gåsøgne bra ut, selv om han hundgammel. Men det nok primært på grunn av operasjoner og diverse trening og andre stimulanser. Men jeg har jo en siste da, som jeg begynte å se på I går, som jeg faktisk spent på, det en dokumentar om Pamela Anderson. Ok. Ligger på Netflix, kom ut I går eller foregårs, og ja, jeg har sett Pamela Anderson naken, ikke live, men jeg har sett det på bilder. Ja. Og så husker jeg, hun var jo hotshot deluxe på 90-tallet med Baywatch og alt mulig rart hun holdt på meg. Så jeg litt spent på om den gir et lite ordentlig blikk bak fasaden, både hvordan det var før og hvordan hun har det nå. Så den litt spent på.
Så, men det jo et mønster her da. Enten så det dokumentarer, eller så det spenning. Eller action. Eller nakne damer. Tydeligvis. Kanskje vi skal gå videre her. Jeg tror vi skal gjøre det. Hva ser du på, Henning? Du, vet du hva? Dette litt spesielt. Jeg ser på en serie på Netflix som heter Fauda. Som handler litt av, altså her følger man egentlig noen sånn undercover agenter som på israelsk side som ja, vi følger da egentlig konflikten mellom Palestina og Israel som de er fortsatt ikke venner. Nei, den er jo dagsaktuell den. Så, men veldig spennende serie. Så sånn ser jeg ofte litt urealistiske kanskje. Det er en grad av urealisme her, men mer realistisk enn mye annet. Så når jeg ser på noe, er det humor også, eller? Veldig lite humor, men det er veldig fin spenning. Så det er sånn at du vurderer, skal jeg ta en halv episode til før jeg går og legger meg? Og da mener jeg at det er en kalibrering på at det er riktig nivå da. Da er det bra nok. Engelsk tale, eller? Nei. Å nei. Oi. Det er det ikke. Hva er det de snakker da? Palestinsk og israelsk? De snakker og arabisk og ja, hebraisk, er det det heter? Kanskje. Kanskje? Skal ikke vi gå videre her? Nei. Nei, men de snakker i hvert fall originalspråket sitt da. Og det synes jeg er litt kult da. Det blir litt mer sånn ekte. Ja, og du pleier jo da ikke å ha på teksting heller, for du vil leve deg helt inn i det, ikke sant? Jeg må nok ha tekst, ja. Det er bra. Yes, nei, men vi skal komme oss inn på det. Det ser du bare en tv-serie, Henning. Nei, ja, jeg pleier ofte å se på en, ja. Og så snur jeg ferdig den, og så går jeg på noe helt annet. Okay. Sånn er det. Men skal vi, så er ikke sant? Skal vi gå videre til noe som vi er helt brukbare på å snakke om i stedet? Det kan vi godt. La oss gjøre det. Etter pausen så skal vi møte en gjest som ikke var på podcasten før, så det blir meget spennende. Hei, dette er Henning fra podcasten Et Fett. Visste du at Rode nå har lansert et medlemskap? Med medlemskapet så kan du gå ned i vekt, holde på vekten, eller rett og slett bare kontrollere at vekten ligger der han skal. Så ta en titt på hjemmesidene våre på rode.com. Velkommen til oss. Ja, i dag har vi en gjest som drar ned gjennomsnittsalderen i studio her. Dramatisk. Ganske dramatisk. Vi gleder oss til å møte og høre på den gjesten her. Gjør vi ikke det, Halvor? Det gjør vi. Og vi har tatt digital kontakt med vedkommende. Det har vi. Vil du fortelle litt om hvem vi skal møte? Ja, nå skal vi møte en som heter Anni Fredriksen, som har som hovedjobb å være det vi kaller, eller det hun kaller, kreatør i Aller-systemet. Aller Concept Store. Men i tillegg så er hun online-trener, hun er kostholdsleder og også rehab-trener. Så hun skal, og så har hun en bachelor i journalistikk, så hun er ekstremt god til å formidle egentlig om det meste, men så jobber hun mye med trening og kost i tillegg. Så vi har jo invitert henne hit både for å forstå litt hvordan er det å være online-trener i 2023, hva er det man driver med da, og hva slags type kunder er det hun har, og hva er det hun gir til sine kunder. Så er vi jo litt interessert i å forstå hva det betyr å være kreatør også, for det er jeg litt usikker på. Mm. Og så må vi få hennes beste tips til lytterne våre på både kosthold og trening i tillegg. Definitivt. Men vi snakket jo litt om tv-serier eller skjermserier, Anni, og hva ser du på når du glor? Ja, det var det da. Jeg var nettopp syk, så jeg lå langflat ut i 10 dager og fått mye tid til å se på tv. Slapp av restitusjon. Ja, det er det. Og jeg fant en serie som heter Den som dreper på dansk, og den er kjempebra. Har dere sett den? Vet du hva? Nå minter du meg på den. Den er så yes. bra, og tredje sesong har kommet nå, så nå sitter jeg og venter hver uke på en ny episode. Hvor er tredje sesongen på NRK? På Viaplay. På Viaplay, ja, for jeg har sett de to første på NRK. Ja, men det er så bra, og det er klart vi ikke slutter å se på. Så det er en av de. Og så følger jeg med på Mesternes Mester. Jeg vet ikke om det går under serie, men det er jo en type serie det også. NRK? Ja, den må man også ha som jeg fast. Jeg tror Kristin Holte vinner. Ja, det tror jeg. Og er helt, helt rå. Ja, ble det ikke Olav altså? Jeg tror Kristin er best. Ja, ja. Ja, hun er både sterk og rask og alt som er. Og så har jeg en serie som er helt bort fra Mesternes Mester sin verden, men Mindhunter på Netflix synes jeg har vært veldig bra. I tillegg til Blackbird på Apple TV, så da er vi litt på sånn seriemorderplan. Det kan ikke være for skummelt, for da klarer jeg ikke å se på, men akkurat det er passe skummelt for meg å
greit å følge med på. Så du synes det er helt ordentlig å se på at folk dør? Ja, ja, det er ikke helt det. Det er ikke helt det jeg går inn for. Velkommen til oss, liksom. Ja, for den som drev for deg, det er mange som dør. Altså, ja, det er ganske mange som dør. Episode. Ja, ja. Det ligger litt i navnet. Men Annie, velkommen til oss. Takk. Ja, så hyggelig at du ville komme. Vi er veldig sånn spent på å møte deg, fordi at du har så mange talenter og områder du er dyktig på. Vil du fortelle litt om jobben din i det daglige i Aller Concept Store? Du har så fancy titel som vi er litt så misunnelige på. Kreatør. Ja, kreatør kan være veldig mye forskjellig. Jeg har jobbet kreativt veldig lenge med både grafisk design, foto, tekst. Jeg utdannet journalist. Og i tillegg så har jeg litt ekspertise på sosiale medier og influencer, men det jeg gjør mest i jobben min nå, det er jo å sette opp presentasjoner, lage ideer og løsninger da, for ulike kunder i kommersiell reklamesammenheng. Ikke sant. Mm. Så hvis vi skulle prøve å salte inn Henning som en kjekk kar i yngre målgrupper, for eksempel under 30, hadde du kunnet lage noen slides på det? Jeg kunne lage noen slides på det. Og hvis du skulle solgt meg inn på målgruppa under 70, hadde du klart det også? Ja, det hadde vært litt verre det. Veldig bra. Takk for meg. Og deg. Da går jeg. Ja, ja, ja. Men du kommer jo da fra Fredrikstad, stemmer det? Det gjør jeg. Jeg har en litt sånn vasket ut dialekt, men hvis jeg skal si at jeg jobber i Aller, så kommer sjukkel. Så jeg blir avslørt ganske fort. Aller. Jeg klarer ikke å få det vekk. Aller. Jeg har prøvd. Hva sier du da? Aller. Aller. Ja, det er en bra. Den er ikke helt der. Men det, når du sa du kom fra Fredrikstad, så tenkte vi på en matrett med en gang, Halvor. Vi tenkte jo på pølse i et sted der det ikke skal være, og da tenkte jeg da på vaffel. Det er ikke det du tenkte på, Henning. Pølse i vaffel. Pølse i vaffel, ja. Hvorfor ja, er det så vet kult? Vet du hva, det lurer jeg på selv. Jeg er litt usikker på om jeg har smakt det faktisk, men jeg har sett det mye. På fotballkamp så er det er fast greie. På Fredrikstad stadion, der er det pølse i vaffel. Ja. Men det er jo det i Sarpsborg også, for der har jeg vært en del ja, på hockey. Ja, og jeg tror også det er i Moss, så jeg vet ikke hvem som eier det. Så det er Østfold-greier. Ja, men om noen egentlig vil eie det da. Nei, for det jeg har fått spørsmål om som jeg ikke kan svare på er, vi var på hockeymatch her forleden, det var derfor jeg kom på akkurat det med Sparta. Og da spurte flere av de som var på tribunen, de spurte meg, hvis du må spise pølse i vaffel, som jeg egentlig ikke vil da, men ville du ha hatt på ketchup eller syltetøy? Og da svarte jeg at jeg vil ikke ha på noen av delene egentlig. Men hva er vanlig, vet du? Jeg vet ikke. Jeg tror kanskje det er ketchup. Fordi man bruker vaffel som brød. Men ja. Jeg skjønner ikke at det går liksom 50-50, rundt uansett. Det er litt sånn 50-50 da. Har du smakt det, Halvor? Jeg smakte pølse i vaffel, men da hadde jeg ikke på ketchup og ikke syltetøy. Ikke og det var jeg ikke godt. Ja. Jeg testet her for et par uker siden, for da var jeg på Valer. Og så hadde Svigers lagt vafler, og så bare kom jeg på dette, og en eller annen grunn, at dette er vanlig i området. Valer i Østfold, og så tenkte jeg, nå tester jeg. Og det som jeg gjorde da, jeg vet ikke om det er noen sånn måte å gjøre det på, men jeg smurte da smør på vaflen, så tok jeg pølsa. Det var ganske godt, faktisk. Ja. Men jeg var litt sånn, jeg hadde akkurat kommet fra løpetur, og var litt sånn litt for sulten, så det kan være at det gjorde at det smakte bedre enn det egentlig gjør, altså matløsen min. Det er en veldig rar kombinasjon. Ja, det er spesielt. Men du har en Insta-konto som heter Annie Raab med dobbel A, altså ja. A-N-N-I-E-R-A-A-B, altså en underskår, ja, sant? Ja, det er faktisk mitt mellomnavn. Ja. Så jeg kommer fra et sted med mye mellomnavn, ja, men det er et veldig uvanlig mellomnavn. Men det er rett og slett fordi i familien min så har alle jentene samme mellomnavn, og alle guttene et annet mellomnavn som er det samme. Akkurat. Så det er veldig, veldig rart. Det er ikke etternavn? Det er et mellomnavn? Nei, det er mellomnavn. Åja. Oh, mm-hmm. Hva heter guttene da? Bård. Bård, ja. Litt mer Fredrikstad. Ja, det er jo egentlig bare Raab baklengs da. Også med Å i stedet fra. Ja, ja, samme det. Ja, men da vet dere, for hvis dere skal følge etter at dere har hørt, så er det bare å slenge inn på Instagram. Ja, det vil jeg gjort. Hun har en kul Instagram-konto. Der er det mye innhold som gir mening både for matglade og treningsglade. Definitivt. Så det er et godt tips. Vi har lyst til å snakke litt om online trening, vi. Mm. For det, kan du fortelle lytterne som ikke helt vet hva det er, kan du fortelle hvordan det foregår? Ja, altså jeg startet jo egentlig som
fysisk PT, men på grunn av endringer og fordi jeg jobber i en annen jobb, så har det vært gunstig for meg å gå over online, og det er rett og slett at jeg følger opp kunder tett over nett, og de får planer av meg som jeg endrer ukentlig etter at de sender inn en ukesrapport, og så hjelper jeg dem med å tilpasse og skape en bærekraftig livsstil da, over nett. Så vi ser ikke hverandre, men vi snakker over en chat da. Mm. Ja, så chat, og så sender du over programmet et chat. Ja, det ligger i en app, så de kan loggføre der. Ja. Mm. Ja, men du Henning har gjort litt av det samme, og du gjør vel det fortsatt etter korona? Jeg har gjort det, jo, men der hvor, altså det som jeg har gjort mest av er at det jeg kjører live digital trening, sånn at jeg har et treningsopplegg, så kunden trener mens jeg ser på at kunden trener på skjerm, så det er jo det jeg har gjort mest av, både gjennom pandemien, og så er det noen av kunder som har blitt så glad i det, at når de reiser på ferie og lignende, så vil de opprettholde dette da. Så jeg er spesielt en dame jeg følger opp som reiser mye til Spania, og da trener jeg jo på skjerm. Så da, men da, det, så da vil hun rett og slett ha deg servert på skjermen selv om hun har ferie? Ja, det vil du. Mot alle odds. Det er en bra kunderelasjon. Ja, ja, men det er det jo. Jeg har jo jobbet som PT i veldig mange år, så fra spøk til alvor, så har jeg spøk til halvor. Tor da? Det er ikke lov å si. Nei. Det holder ikke. Den stryker vi. Nei, vent litt, Henning. Du kan ikke være på lag med han. Nei, det er det. Vi er jo helt enige om serien. Altså, du har tapt, Henning. Jeg har det. Det var synd at du ikke kunne selge meg inn til de under 70. Nei, det var det. Kanskje det, altså. Jeg kan prøve da. Ja. Nei, men de kunderelasjonene har jeg hatt i mange år, så noen av de har jeg tatt også i det digitale formatet. Men du følger opp kunder, noen kunder halve år på den måten som Annie gjør, ikke sant? At du programmerer og følger opp digitalt. Ja, nå er jeg ikke så flink som Annie, og jeg gjør det på en litt enklere, altså du har nok et bedre tilbud enn meg, men det jeg gjør er at jeg følger opp noen som driver med kondistrening på motionsnivå, men som er ivrig da, litt sånn som meg selv. Så jeg har noen som løper en del, og noen som vil bli bedre til å sykle, som jeg rett og slett gir treningsprogram til, og da er det mer som en mailutveksling. Jeg kunne sagt chat, men det er mer at de sender mail til hverandre, og så vet jeg, jeg følger de på Strava, så jeg vet hvordan de trener, så jeg kan legge opp programmen ut fra hvordan jeg ser de logge treningene sine på Strava. Ikke sant? Og Oda har jo et nettkurs, hvor man da kan få oppfølging skriftlig, både i forhold til matplaner og oppfølging med gode tips på hvordan man skal ja, opprettholde gjerne en vektreduksjon, eller passe på at vekten er på den nivået man ønsker at den skal være der sånn målsetningsmessig. Så det finnes jo en del sånne løsninger i markedet. Men hvordan måler du fremgang på dine kunder og sånn da? De legger inn mål, og de har en graf i det systemet jeg jobber i, som gjør at de ser om det går opp eller ned, eller hvilke faktorer som endrer seg. Jeg kan også se om de har sovet bra, om de har stresset, antall skritt, så jeg får liksom en helhetlig vurdering. Litt mer enn når jeg var fysisk PT, hvor vi kun hadde den ene eller to timer i uka da. Så fikk følt opp litt nøyere. Men jeg har jo også erfaring med å ha gruppetimer over skjerm, for når jeg startet som PT var det midt i verste koronaen, så da ble fort alt digitalt. Så jeg har hatt litt av det, ja. Hvordan er det? Og hadde du live-timer da, eller spilte du inn? Ja. Jeg hadde live-timer, og så hadde jeg bedrift-timer. Hvordan synes du det var? Å være live og energisk, selv om du egentlig ikke det kunne... Det funker jo. Ja, ja men det er utfordrende, for jeg er vant til å, når jeg har gruppetimer, stå og gavle til litt høy musikk, og det går jo ikke over skjerm. Da er det enten meg eller musikken, hvis ikke så blir det helt kaos for den som er på andre siden. Så det var jo litt annerledes, og jeg foretrekker nok å ha det fysisk. Altså. Jeg er ganske glad at det ikke ble lenger enn det måtte. Ikke sant, ja. Jeg må innrømme at som, nå har jeg hatt mye sykkel- og løpetimer selv, og jeg må innrømme at det å ha en, å trene andre mange da, i gruppe med fysisk tilstedeværelse, det synes jeg er mye morsommere enn å ha det via skjerm, når det er mulig, rett og slett, for du får jo, kjenner jo på energien, og kan ta i litt mer og gi litt mer av deg selv som instruktør, så det synes jeg jo er klart det artigste, selv om det er selvfølgelig bedre å gjøre skjermen ingenting. Ja, nå er vi litt inn på fordeler og ulemper med online trening kontra fysisk. Hvordan ser du på det? Hva er liksom de største fordelene med digital trening eller online trening? Ja, altså det jeg liker best med online trening er jo at jeg får fulgt opp kundene enda tettere. Det nevnte jeg jo litt nå i stad også, at de legger jo inn live oppdateringer når de er på trening. De må ikke komme og trene med meg mandag klokka 6 fordi vi har den avtalen, men de kan trene litt når de vil og når det passer de. Så det funker veldig godt å ha en PT i lomma på den måten. Og hvis det er teknikktrening, så sender de inn videoer, så det funker jo veldig, veldig bra den delen.
Og så føler jeg på en måte at jeg får brukt mer av kompetansen min også, for de kan sende meg melding når som helst, og får info ja, i en jevnere strøm enn man gjør når man har en time i løpet av uka. Da. Kan jeg bare spørre, hvis jeg hadde vært kunden din, hvor tilgjengelig er du da på den chatten? Er det sånn hvis jeg sender deg en melding klokka 6 i ettermiddag, får jeg svar i løpet av kvelden, eller har du noen slags åpningstid sånn at du får litt fred fra jobben også? Jeg har jo en svartid som kortere enn det firma har. Firma har jo satt en svartid på 24 timer, så man alltid er tilgjengelig i løpet av 24 timer, men jeg blir for nysgjerrig når jeg får en melding, så jeg er inne og sjekker oftere enn det da. Så ja, et par timer kanskje. Ja. Mm. Det er jo bra service da. Ja. Men er det rimeligere eller er det dyrere enn å ha fysisk personlig trening da? Eller oppfølging på et treningssenter? Hvis man har en PT-time i uka på senter, hvis man tenker man betaler rundt ja, 900 kanskje for det, så vil man jo kunne si at online trening er fryktelig mye billigere enn det. Hvis jeg følger opp noen som kun skal ha trening, da betaler de 1300 i måneden for det. Mm. Og det beløpet går alle måneder. Og hvis de skal ha full coaching med trening og kosthold, så er det 1800 kroner. Så det blir ganske mye billigere. Jeg må jo si at som PT selv, da, så er jo det er et ganske godt tilbud. Her får du mye for pengene, du får oppfølging, du har noen å svare for, som jo er det som veldig ofte sørger for progresjon da, i rollen som kunde, og når du har en PT. Men der hvor svakheten ligger da, etter min mening, det er at hvis du har en PT fysisk til stede, så klarer du ofte å pushe deg selv litt hardere. Så du sikrer progresjonen på litt høyere nivå når du har en PT som er der og er til stede. Mm. I tillegg så liker jo veldig mange den der sosiale flaten, så du har faktisk en person som er der og det er lettere å møte opp på trening når noen møter deg der rent fysisk da. Mm. Så det er vel det jeg vil påpeke. Utover det så er jeg veldig positiv til online trening, så hvis du tenker at det er noe som er interessant for deg, så bare være litt obs på at du er flink til å pushe deg selv når du trener alene da. Ja, for det her er jo egentlig bare blitt enda et segment som gjør at du kan få enda mer tilpasset det du har lyst til, så for de som har lyst til det her så er jo det perfekt at det finnes, for det var jo ikke sånn for 8, 9, 10 år siden, da var jo det nesten umulig. Men hvem er typiske kunder da? Har du de samme type kunder nå som du hadde når du jobbet fysisk, eller har du ulike type, hvis du kan beskrive liksom kundene du har nå, og eventuelt om den forskjellen på de du hadde før? Det er jo noen forskjeller, for jeg jobbet jo på et helsehus, og der var målgruppen litt eldre. De som brukte meg som PT var litt eldre, og hadde en del flere skader og plager. Sånn som Henning altså? Ja, akkurat sånn. Det er veldig fin vits, men jeg har faktisk veldig lite skader og plager. Ja, det er for at du har brukt Ani som PT i 20 år. Ikke sant? Ikke sant? 20 år, hvor gammel var du da, ja, når vi begynte? 4? Ja, 5 faktisk, akkurat. Det er bra. Men online-kundene mine er noe yngre, men vi har et system. Altså, jeg jobber jo i noe som heter EntireBody, og de har utviklere som sitter der og sørger for at ting passer for alle, så det skal være en app. Og et sted som du kan komme til enten du er 60 eller om du er 20. Mm. Men kundene mine ligger primært mellom 20 og 40 år. Hva slags begge kjønn oppsett, eller? Aller mest kvinner, men jeg coacher også noen menn og noen par som trenger tilpassning i forhold til familieliv, da, sånn at det passer. Og det er litt interessant, for du sier kvinner fra 20 til 40. De som ofte kommer til oss, Halvor, det er jo kvinner mellom 40 og 60. Snakk altså, for deg selv. Nei, nå. Ja, det gjelder både for det, mine PT-kunder, men det gjelder også for Rode, for det er de vi har flest av. De voksne kundene, og gjerne kvinnene. Så er det flere og flere menn som kommer til, det er flere yngre som kommer til, men det er ikke like mange som de mellom 40 og cirka 60. Så jeg lurer jo på, hvilke målsetninger er vanlige for deg og dine kunder? Jeg har aller flest av de som ønsker å redusere fettprosenten og bygge muskelmasse. Det går igjen hos veldig mange. Men fordi jeg har rehab-trainer-utdanningen min, så er det mange som også ønsker å få bukt med skader og leve bedre med de. Også mye vektreduksjon over lang tid. Da. Mm. Mm. Så da er det jo egentlig litt av det samme på mange måter. Kanskje vi ser bort ifra det med muskelmasse. Der er det ikke så mange av våre medlemmer i Rode som er like fokusert på det, i hvert fall ikke i starten.
Og så kommer vi igjen med råd om at man skal trene litt styrke, og så er det en del som setter i gang. Så ja. Det er vel det skille jeg ser her. Ja, for særlig når du er ferdig med den fasen der du går en del ned i vekt og skal begynne å prøve å holde på den nye vekta, det er vel der både våre kunder og dine kunder skjønner at her må vi ta vare på den kroppen og den muskulaturen vi har, og kanskje til og med utvikle den, for da får vi litt hjelp i stedet for at det skal bli vanskeligere og vanskeligere. Men vi har jo hatt noen trender og noen forsøker på dette med digital trening i Norge. Sats prøvde seg med noe som heter Mentra-speilet, som var på en måte en PT-hjem da. Et svært speil, det skulle sette et eller annet sted i et svært hus. Ja, og så var det jo noen kjente influensere på trening, som for eksempel Martin Jonsrud Sundby, Funky, altså Jørgine, var der, også noen sats Peter, som for eksempel han Scott Owen, som ja, vi kjenner flinke til. Flinke folk. Flinke folk, men allikevel så slo det ikke helt an dette speilet. Ja, vi var vel litt kyniske når vi vurderte det kommer det, men det var rett etter korona, eller rett før. Så, altså det ene var prisen, og husker jeg ikke, det var ganske mange tusenlapper. Og så ja. Er det det med å ha et stort speil i sitt eget hjem. Det er ikke alle som har plass til det, som tenker at det var kult å ha et svært speil et eller annet sted. Så det var liksom to ting, og så pris og det speilet seg selv gjorde jo at vi var ganske sikre på at det ikke der skulle bli noe gigasuksess, og det har det jo ikke blitt heller, for nå har du jo prøvd å selge det på rabatt i snart et år, og nå har det vel i praksis lagt ned hele satsingen, tror jeg. Ikke sant? Vi fikk dessverre rett. Ja, så det var vel en sånn forsøk som ikke var veldig, og så har vi et annet fra USA som heter Peloton, som har vært en sånn svindyr spinningsykkel der du kunne være med på live-trening, som blåste opp noe hinsides i starten, virkelig tok av, og så stoppet det fullstendig. Og der var jo også min kjipe spådom om at det her blir for kjedelig, det er ikke dritkult å sitte alene hjemme på spinningsykkel og betale mye penger for å se på at en annen gjør det samme. Så der også fikk jo den pessimisten i meg, eller grinebiten i meg, litt rett i for at det her er ikke levedyktig. På samme måte som for eksempel online trening som Annie og du driver med, som jo egentlig bare vokser og vokser. Absolutt. Så spørsmålet videre her er, hvilke trender ser du, Annie, når det kommer til digital eller online trening og det markedet der? Mange av trendene vokste jo opp når det var, eller kom fram når det var korona. Og jeg tror at grunnen til at disse tingene ikke var det er fordi vi rett og slett ville se folk igjen. Enten vi har en personlig trener i lomma, eller om vi kommer av fysiske PT-timer, så trenger vi å være litt rundt folk, for vi ble ganske lei av å være hjemme, enten det var med speil, sykkel eller bare oss selv. Trendene som foreligger nå, det er jo noen som holder på med gruppetrening over nett ennå, og PT-timer, og det funker jo ganske greit, men jeg tror ikke det kommer til å bli noe mer populært nå fremover. Men de største trendene tror jo jeg er de som ligger på sosiale medier. Og der vokser det jo fram nye ting hele tiden, og det er der vi følger med, men på online trening, der vi lå fra korona og ut nå, så tror jeg ikke at det kommer noe nytt, altså. Nytt. Men hva er det på sosiale medier da, du som lever i det fra dag til dag, hva er det du ser nå som er de store trendene som vokser i popularitet? Ja, eller hva er det interesse for da? Ja, hva vil folk ha? Ja. Folk vil jo som med mye annet ha det enkelt. Vi ønsker å vite hva vi kan få til, på hvor lang tid vi kan få det til på, så x antall kilo for eksempel på x antall uker, eller så stor rumpe på så lang tid. Og det er jo det de trendene også speiler, at vi vil ha en oppskrift. Og noe av det som har gått igjen, spesielt på TikTok, da, der er det mye forskjellig. Og vi ser jo videoer og scroller, og når noe fanger interesse vår, så er det lett å lagre det uten å tenke hvem som er avsenderen bak. På Instagram så følger vi jo mennesker vi kanskje vet, har en utdanning eller noe annet. På TikTok så glemmer vi dette her. Noe av det som har gått igjen i det siste er at man får ulike minutter. Man skal gå på en stigning på 7 for eksempel i 25 minutter, 2 ganger i uka på Stairmaster, og da får du disse resultatene. Noe annet som har gått igjen er jo noe som heter 75 Hard Challenge, eller 75 Soft Challenge. Og da er det at du skal gjøre noe, følge noen kriterier i 75 dager, og så lover det deg egentlig gull og grønne skoger etter de 75 dagene da. Og så finner du ut på dag 74 at det ikke er sikkert jeg får det til, eller at det blir lovet når det er en dag igjen, eller er det mye humbug?
Eller er det mye bra? Altså, det er for hardt. Den 75 soft er at du skal trene 45 minutter hver eneste dag, og hard-versjonen er 45 minutter to ganger hver dag i 75 dager. Ja, ok. Og det er jo mange av disse utfordringene eller treningsøktene som ligger ute, er jo å sette opp folk til å feile, for det er for hardt. For de fleste, og det holder ikke i lengden. Vi klarer ikke å holde ut med et sånt. Ja, det er vel mange som ikke har tid heller, om de så det hadde lyst. Så nei, du må jo vie nesten hele livet til det, hvis det skal være såpass. Altså. Ja. Og det går på kosthold også. Og så vet vi at dette kommer an på utgangspunktet ditt. Mm. Altså, hvis du jobber som personlig trener, eller kostholdsrådgiver, eller rodekursleder, eller hva noe enn det skulle være, så vet vi at det kommer an på utgangspunktet. Helsemessig tilstand, er jeg frisk eller ikke, hvor gammel er jeg, hva har jeg gjort tidligere, altså treningshistorikk, nåværende form, kroppsmasse, altså har jeg mye, hvordan ser det ut? Jeg ble veldig fascinert av det her du sa om at det går an å få seg stor rumpe. Er det noe jeg bør prøve på snart, kanskje? Jeg sitter jo og sykler, men den ræva mi er så liten at det begynner å gjøre vondt å sitte på. Ikke sant? Ja. Du vil bare kjøpe noen timer enn. Du må gi meg et det er jo ikke meg du skal gå til da, hvis du... Jeg vil ha et TikTok eller Insta-tips sånn at jeg kan få gjort noe med det jeg sitter på. Men det er jo spesielt sant på sosiale medier, både på Instagram, der føler jeg at det er litt lettere for fagfolk å komme fram med noen kunnskap, og det ligger ikke i en feed hvor du scroller igjennom uendelig mange videoer. Men så lenge vi får presentert hva vi vil høre, altså dette målet kan du nå på så lang tid, så er det på en måte sånn at vi glemmer at ting tar tid, at vi trenger å justere. Det er ikke noe sexy hvis vi sier at ting tar tid. Nei, jeg vil ikke at ting tar tid, så da driter jeg i det. Det er litt den tankegangen vi kan gå ut med. Quick fix-løsningen. Ja. Mm. Men hvis vi skal gi et råd til lytterne, hvis man skal... Få noen inspirasjon eller hente noe som kan være nyttig for deg, så sier du egentlig at det kan være smartere å følge folk på Instagram, folk der du kan forstå hvem er det her, og hva er det de egentlig har peiling på, mens for eksempel TikTok, jeg tror ikke mange lytter av oss er ivrig der, men der er det helt tilfeldig egentlig hva du blir eksponert for. Er det... Ja, altså det man får på TikTok er jo en feed som baserer seg, hvis du sitter og ser på en video hvor det er noen som viser deg en rumpeøkt, og TikTok skjønner at du er interessert i det, så vil den presentere deg for mye av det samme i videoene som kommer etterpå. Ja, men det er ikke noe garanti for at det er faglig kvalifisert råd du får. Absolutt ikke. Og... Faglig kvalifisert rumpe? Faktisk. Det er også en greie. Synes det er det du er opptatt av, Halvor? Ja. Men jeg tror bare at man, uansett på sosiale medier, bør ta seg tiden til å sjekke at den som presenterer deg en sannhet eller et opplegg, den har erfaring, utdanning og kunnskap til å ha hold i det de sier at du skal gjøre. Da. Amen, sier jeg da. Amen. Du, vi er jo nysgjerrige på hva slags type trening du selv liker, når du bare skal trene for deg selv. Hva gjør du da? Ja, jeg trener for det meste styrketrening, 4 ganger i uka, men jeg har drevet med konkurransedans i, hvor mange år ble det? 8-9 år. Så jeg liker at det er litt høyt tempo. Så jeg drev faktisk med crossfit en liten periode, men på grunn av ryggskade etter dansinga så går ikke det. Så da er det styrketrening. Og det trives jeg veldig med, altså. Jeg har funnet en flyt som funker bra der. Og jeg har faktisk PT og coach selv også, fordi det er litt deilig at noen andre utenfra ser min situasjon, for det kan være litt vanskelig å se det hele bildet selv innimellom. Veldig kult. Det å faktisk høre fagfolk som har sin egen PT eller veileder, det gjør troverdighet. Det er veldig bra. Men du, hva er favorittøvelsen din da? Oi, jeg liker egentlig ikke å trene bein, jeg. Så jeg har blitt veldig glad i pull-ups i det siste, for jeg har gått fra å ha litt trøblete skulder til å øke styrke i rygg via andre øvelser, som plutselig gjorde at jeg en dag skulle teste, og så klarte jeg 3 stykk. Ja. Så det synes jeg har vært veldig gøy det siste, veldig glad i rygg, overkroppstrening. Mm. 3 stykker, er det passen din da, eller? Jeg har vært oppe i 7 stykk før jeg fikk betennelse i skuldra igjen. Så den kom og tok meg, men ja, det er kjempekult. Da tar du vel omtrent like mange som Halvor da? På en god dag. Ikke prøv det, selv om jeg har artrose i høyre. Så hvis jeg måtte, så tror jeg jeg skal klare i hvert fall, med tilskuddet hadde jeg klart 12, uten tilskuddet hadde jeg klart 10. Det er bra, jeg har ikke gjort det på et år, men jeg har så vondt. Spør meg da.
Nei, jeg vil ikke spørre deg. Du får ikke lov å skryte. Jeg klarer i hvert fall 30. Ja, det er sykeste er at du klarte jo, det var jo et halvt år du ikke trente styrke for noen år siden. Mm. Og så skulle vi gjøre en test etter et halvt år, og da tok du jo, tok du ikke 30 da, eller noe sånt? Nei, jeg tok 23. 23, ja. Mm. Og da var det 6 måneder siden forrige gang du hadde gjort det. Det stemmer. Det er ganske spesielt. Det er det. Og det er jo fint at du er flink nå, Henning, i tillegg til å være pen da. Det er godt, det er godt, ja. Vi har alle noe, tydeligvis. Ikke alle. Ikke alle. Ikke. Det er ikke rumpe. Nei, men har du et mål da for 2023? Er det for bedre pull-upen, eller er det noe annet? Jeg har egentlig et mål om å få bukt med alle skadene. Jeg har hatt veldig lange perioder hvor jeg nesten ikke har klart å bevege meg noe som helst med belastning eller kunne trene i det hele tatt. Og det er jo grunnen til at jeg selv fikk PT, fordi jeg trengte noen til å se løsninger. Selv om jeg har rehab-utdanning selv, så føler man seg så lost i det. Så jeg ønsker å holde meg lengst mulig unna den, den situasjonen der og komme tilbake til den. Men har bare lyst til å bli den sterkeste versjonen av meg selv, rett og slett. Du sa det i sted, Henning, men akkurat det du sier om å få hjelp av noen andre, selv om du egentlig har peiling selv, og det er jo mange som ikke har peiling heller, men det er jo aldri dumt om det er for å gå ned i vekt eller bli sterkere eller bli kvittskadet, så er det å få profesjonell hjelp betalt, eller om du eventuelt er så heldig å kjenne noen som er fagfolk, så er det smart å få hjelp av en utenforstående som kan se deg uten å ha med seg hele din egen personlige historikk. Og da får man ofte et annet svar enn man hadde kommet frem til selv. Ja, og det har jo vi gjort med hverandre, kanskje du aller mest med meg, men du har hjulpet meg en god del med sykling. Ser ikke sånn ut. Nei, men det kommer seg. Det gjør det. Det gjør det. Og en gang i tiden så husker jeg at jeg overtalte deg til å begynne å løpe intervaller i motbakke. Yes, stemmer. Og det ble du ganske glad i. Ja, og jo tregere jeg blir, som jeg jo blir når jeg sykler, jo bedre liker jeg å løpe i motbakke, for da kan jeg få god effekt selv om det går veldig sakte. Ikke sant? Bra. Nei, men du, veldig mange av de som lytter på oss, de er relativt flinke med kostholdet sitt, og vi snakker jo veldig mye om kosthold i den podcasten her. Men dersom mange som da kanskje ikke har trent styrke før, eller ikke har trent på mange år, hvis du skal gi noen tips til de som vil komme i gang med styrketrening, hva ville du sagt da, Annie? Jeg vil jo si at du må finne noe du liker, for det første. Og så må du starte på det nivået du er. Det er ofte lett at man ser ut og ser hvor alle andre er, og tenker at man skal starte på det stedet selv. For eksempel starte 5 dager i uka, når du egentlig bare har kapasitet, og utgangspunktet ditt sier at du burde starte med 2. Det kan også være greit å få hjelp til oppstarten, sånn at du har grunnlaget for å kunne klare å holde på noe over lang tid. Men også tenker jeg at hvis man ikke har så mye erfaring med trening, kanskje på treningssenter, at man kan prøve seg litt fram. Det går helt fint å ta litt inspirasjon her og der, og kjenne litt på øvelser, lære seg hvordan ting fungerer. Men vi vet jo at det som fungerer over tid er jo at vi følger en plan. Så det kan være lurt å få hjelp til det fra starten. Hvis vi skal være litt sleipe, så kan vi vel si at hvis de følger deg på Insta, så får de ganske mange tips. Hvis de ikke har gjort så mye trening før, så får de jo ganske mange praktiske tips på hva de kan finne på. Absolutt, og jeg lever jo for grunnen til at jeg også jobber med online trening, i tillegg til å ha en 100% jobb, er jo fordi at jeg ikke klarer å legge det bort, og elsker jo å hjelpe folk. Og jeg har jo denne innholdsproduksjonsbakgrunnen, som gjør at jeg også elsker å formidle ting og lage innhold. Så Instagramen min er egentlig bare treningstips, digg mat, og hjelpe flest mulig folk til å finne den der såkalte balansen da, som vi alle snakker om, men den er forskjellig fra person til person, og jeg håper at jeg kan hjelpe så mange som mulig med å finne den da. Jeg følger deg jo, jeg er helt enig, og du er flink til å lage videoen også, det er jo liksom ikke det vanlige amatørmessige pisse som for eksempel jeg kunne lage, så det er jo bra produsert da. Ja, og så gjør du mye kult innenfor dette med digg mat, som du sier. Hva er den mest populære posten du har hatt den? Hva lagde du da? Jeg lagde nylig en ostekake på 350 kalorier, og det er jo med en gang man viser sunn snack som ikke er ligger for høyt i kalorier, som man kan spise ofte i tillegg til. Det er populært. Jeg la ut samme video på TikTok. Den har fått 130 000 visninger, og 3000 stykker har lagret den videoen. Så det ostekake, det vil folket ha. Søte løsninger. Jeg har veldig mange kunder som
sliter med søtsug, så det det jeg jobber med. Var den ostekaka bitte liten, siden det var 350 kalorier? Fordi det flest folk spør meg i kommentarfeltet er hele 350, for de tror ikke på det. Mm. Så det jeg jobber mest med jo å vise folk at du kan få ganske mye mat og samtidig nå målet ditt, og spise ting som digg. For jeg vet selv at jeg hadde ikke syntes det hadde vært noe kult hvis alt jeg spiste var kjedelig. Det orker man ikke. Ja, men hvorfor tok du ikke med en smakebit av den kaka til oss? Det lurer jeg på. Ja, det da, men vi jobber jo på samme bygg, så jeg kan jo ta den med da. Ah, deilig. Bra, men har du noen gode tips på sånn mat da? Altså ikke det som dekker det søtsuget, som jeg vet mange sliter med eller har, rett og slett. Hva med liksom type middagstips? Har du det også? Ja, og så... Der tenker jeg mange av mine kunder også låser seg veldig når det kommer til middag. Man har spist det samme uke etter uke og trenger nye alternativer. Jeg selv veldig glad i å bruke karbonader, lage taco, pizza, man skal ikke måtte kutte ut sånne ting. Fylt paprika med karbonadedeig, ost på salat ved siden av, synes jeg skikkelig digg. Pastaformer, trøffelpasta, altså... Hvis ikke dere har smakt det, gå på Insta min, se den oppskriften, for den sjukt digg. Hallo, fullt paprika, det har ikke vi lagt hjemme. Det har vi lagt. Det har hverken sett eller smakt. Nei. Ja, for du har fortsatt på dårlig side med grønnsaker, eller? Ja, så du, prøv deg, jeg etter jo fanken med en kilo paprika. Nå er det god, Emil. Men du er jo, da er du god på paprika, da kanskje du skal teste den ut. Ja, det er akkurat det. Jeg bør kanskje ta et nytt steg i paprika-livet mitt. Det er greit, jeg tar den. Det er en reise det også. Ja. Når gjesten vår utfordrer Halvor, altså da er livet mitt bare helt nydelig. Jeg ser det. Og jeg ser deg flere ganger i uka, så jeg får følge med på nært hold. Du følger med, altså. Det er vel. Siste tips fra deg, Annie. Når folk skal gå ned i vekt, har du noen sånn generelle råd? Ja, jeg vet du kunne snakke timesvis om dette her, men har du noen sånn generelle råd som folk kan ta med seg? Ja, det jeg ser går mye igjen er at man kan spise ofte mer enn man tror. Mange legger seg for lavt. Og så tenker jeg at man for dårlig på å utforske med ulike matvarer, at man rett og slett gjør det for kjedelig. Så spis mye mat, hold en god måltidsrytme, så ikke du knekker mellom slaga, sånn at du klarer å holde deg mett, ikke får dette søtsuget. Ja, spis mye grønnsaker, få volum på måltidene dine, rett og slett. Mitt tips i den forbindelse er at hvis du skal underrenne godt en gang i uka, så ta en pølse i vaffel med syltetøy. Med syltetøy, var det det vi landet på? Nei, det var smør. Ærlig, tusen takk, Annie. Dette var meget, meget nyttig, altså. Tusen takk for at du kom på besøk til oss. Tusen takk for at jeg fikk komme. Vi håper du kommer tilbake, vi. Ja, det gjør jeg gjerne. Jeg kan det skravle, jeg. Nydelig. Da det på tide med dagens fun fact, og den dreier seg om matveien den også, hvis jeg forstod det riktig her, Løvstad. Ja, Annie snakket jo om pizza. Jeg veldig glad i pizza. Jeg jo glad i den mest banale pizzaen i verden, nemlig Grandiosa. Jeg sjekket ut hva som verdens største pizza, og den var, den jeg håper den spist opp nå, 1261 kvadratmeter. Den ble satt i Roma, og pizzaen var til og med glutenfri. Så det er jo en imponerende size på en pizza, så jeg antar det var ganske mange som spiste den. Så begynte jeg å tenke på min personlige rekord i pizzaspising er å spise 3 grandiosa på 20 minutter, akkurat 20 minutter. Det gjorde jeg, i tredje klasse på videregående. Da var jeg ganske mett etter nummer 2. Men så regner jeg på det. Det betyr at jeg har sannsynligvis spist nesten 1 kvadratmeter grandiosa på 20 minutter. Så hadde jeg tatt en liten bit av den Roma-pizzaen. Så da hadde du klart det da på 1261 dager da, hvis du hadde gjort det samme hver dag? Ja, noe sånt. Kanskje hadde jeg klart, jeg tror jeg hadde klart 2 kvadratmeter per døgn. Ikke sant? Hvis jeg hadde gått innimellom. Veldig bra. Med Halvors dårlig innflytelse på folk, så håper vi at dere ikke hører etter akkurat det, men velge sunne gode vaner i hverdagen din, at du har en fin uke der hjemme. Jeg håper at du også får en fin uke, Henning. Takk for det, min gode mann. Og tusen takk igjen til Henning. Tusen takk for at vi kom med. Da ses vi igjen snart, og så... sier vi ha en strålende uke. Du ser oss på Facebook-gruppa altså Ett Fett. Takk for at du lytter på noen episode med podcasten Ett Fett. Dersom du interessert i å lese mer om livsstilsendring, gå inn på Rode-magasinet på rode.com.
Vil du stille oss spørsmål som vi kan diskutere I en episode, ikke vær redd for å sende inn på Facebook eller Instagram hos Rode. Til neste gang, vi høres.